Ikke på en eller annen måte til slutt, da vi ikke veldig garanterer vi. Ja, neste sang litt spesiell. Den veldig rask. Og det en slags roping i begynnelsen av sangen. På spor 6, som heter... Kentain heter han her, men det heter ikke det på ordentlig. Det altså... En mann som heter Kishore Kumar, som fryktelig, fryktelig sint. Ja, de kamuflerer de norske tekstene ved å skrive masse bla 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 her. Ja. Men det, de lurer ikke oss. Nei, vi gjør det nok. Djevene. Sangen må føles veldig, veldig nøye med. Det a cappella, og den har vi kalt De rike i himmelen. Ari, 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 ari! Dere svar satt det var nøs! Ari, Jenny! Ari, lalki! Det du ne kjær kjær? Ari, mujh lalke ko mazhar med tanha chhod kar, tu akeli kinare par uchal padi! Be vafa! Be rahem! Be muravat! Teri ye himmat!